Ove, hvor bor du? Ikke Natasha, hvor bor du? Ove, Natasha! Ove! Ove! Ove, hvor bor du? Ove, hva var det som skjedde i garasjen? Så du noe? Ove, svar meg nå. Ove, så du hva som skjedde? Var det noe der? Du, var det noe der? Ove? Ove? Hva faen er det som skjer her?